En annen hopper er som har vært på andre plass, nemlig på fredag. Kenneth Gangnes må hoppe ned mot 240 meter her nå, Gangnes, for å ta igjen landsmannen. Det er bedre ut enn første gang her. Ja, så skyter han ut av bakken her, Gangnes! Og han gruser den grønne streken her! Han er langt forbi forre toppa med Kenneth Gangnes! Ja, hvor langt er det her? 248,5 meter! Og se hvor godt de flyr. Det er tunge forhold. Det er ikke nærheten av å være bakkerekord, altså verdensrekordforhold. Og de flyr jo lett som bare det, helt ned i bunnen av bakken. Det her er hopping på øverste hylle. Har han problemer med å stå der, da? Jeg synes det der ser veldig greit ut, det. Ja. Han er dypt nede, men han står. Ja, fra Støkkel og stilkarakterene her til Gangnes. Ja, han går jo forbi her, det kan det ikke være noen tvil om. Han er 4,5.